det är dyr. Har vaknat upp och nu är galningen tagit över asylet och står bak loven och styre. Vi har en sovande psyke så tingen är ringe, det är ingen bjölle. Att världen är styrt av psykopatiska kriminella. Astral, nefilim, kaos, antinorma, polymorf, högre går. Vi är mat för tanke för man må ha bistånd för att spis nu för priserna blir grisedyr. Det är inte rart när alla krisarna är lite styrt. Ingen på toppen är riktig, välbevart vill ha och lunna kär som offer på livstid. Fulla sykdomar för kroppen är giftig. Med grafin fucker upp äggstock och de snackar om vägstopp. Och de prackar på gräs och på folkreduktionen. Och metoden är surting, så är vill införing med sociala koder som munbind. Från demona i full sving, jag uppfödrar och check grundig. Världen styres av något som Kataran kallt för riksmyndig. Vi lever i ett demokrati, ser ingen lever som fri. En hjärnevask av demografi, så snackar kun om det som de ber oss att si. Men heldigvis är vaken och så fler av oss blir. Vi lever i ett demokrati, ser ingen lever som fri. En hjärnevask av demografi, så snackar kun om det som de ber oss att si. Men heldigvis är vaken och så fler av oss blir. Där är det på hur det var värt. Och ett brorsan la mig fort tjalla. Var vart stött in the matrix, men nu ska väg gå jam. Månadsen lär och tank helt på nytt. Blev bevisst överallt tankarna förträngt. Överför datan gärna glömt. Nu är det gode vindblick i kordan på skärser världen. Konkluderar med att det är svär för själv på mig och dem. Sväver mellan två realiteter som är plasser till samma simulation. Där det virker som virkelig vet av vilket är det viktigaste tema. Shit, jag blir skicklig med mig. Negativ energi överallt som har blivit deprimert av. Följer mig vaken men klar inte gör något. Det som en sömnparalys är ligglam i mörker. Vad myser vanligt om att dröm eller icke. Klar inte att vök med bevissthet. Tar av en powernap så vaknar vart upp igen. Någon dögn eller livet. Jag sitter och ber med mitt och den anna plats på en kall madrass och dagdrömmet är långt på natt som sagt. Vi lever i ett demokrati, ser ingen lever som fri. En hjärnevask av demografi, så snackar kun om det som de ber oss att si. Men heldigvis är vaken och så fler av oss blir. Vi lever i ett demokrati, ser ingen lever som fri. En hjärnevask av demografi, så snackar kun om det som de ber oss att si. Men heldigvis är vaken och så fler av oss blir. Vi lever i ett demokrati, ser ingen lever som fri. En hjärnevask av demografi, så snackar kun om det som de ber oss att si. Men heldigvis är vaken och så fler av oss blir. Vi lever i ett demokrati, ser ingen lever som fri. En hjärnevask av demografi, så snackar kun om det som de ber oss att si. Men heldigvis är vaken och så fler av oss blir. Och nu är galningen tagit över asylet och står bak loven och styre. Vi har en sovande psyke så tingen är ringe, det är ingen bjölle. Att världen är styrt av psykopatiska kriminella. Astral, nefilim, kaos, antinorma, polymorf, högre går. Vi är mat för tanke för man må ha bistånd för att spis nu för priserna blir grisedyr. Det är inte rart när alla krisarna är lite styrt. Ingen på toppen är riktig, välbevart vill ha och lunna kär som offer på livstid. Fulla sykdomar för kroppen är giftig. Med grafin fucker upp äggstock och de snackar om vägstopp. Och de prackar på gräs och på folkreduktionen. Och metoden är surting, så är vill införing med sociala koder som munbind. Från demona i full sving, jag uppfödrar och check grundig. Världen styres av något som Kataran kallt för riksmyndig. Vi lever i ett demokrati, ser ingen lever som fri. En hjärnevask av demografi, så snackar kun om det som de ber oss att si. Men heldigvis är vaken och så fler av oss blir. Vi lever i ett demokrati, ser ingen lever som fri. En hjärnevask av demografi, så snackar kun om det som de ber oss att si. Men heldigvis är vaken och så fler av oss blir. Där är det på hur det var värt. Och ett brorsan la mig fort tjalla. Var vart stött in the matrix, men nu ska väg gå jam. Månadsen lär och tank helt på nytt. Blev bevisst överallt tankarna förträngt. Överför datan gärna glömt. Nu är det gode vindblick i kordan på skärser världen. Konkluderar med att det är svär för själv på mig och dem. Sväver mellan två realiteter.
realitet er samme plasser til samme simulasjon der det virker som virkelig vet av hvilket det viktigste tema. Shit, jeg blir skikkelig med meg. Negativ energi overalt som jeg blir deprimert av. Føler meg våken, men klar ikke å gjøre noe. Det som en søvnparalyse, ligger lam i mørket. Hva myser, vann ikke om jeg drømmer eller ikke. Klar ikke å vøke med bevissthet. Tar av en powernap, så våkner jeg vært opp igjen mot døgn eller livet. Jeg sitter jo ved med mitt og den andre plass på en kald madrass og dagdrømmer til langt på natt, som sagt. Vi lever i et demokrati. Det er ingen leve som fri. En hjernevask av demografi. Så snakker kun om det som de ber oss å si. Men heldigvis er våken og så flere av oss bli. Vi lever i et demokrati. Det er ingen leve som fri. En hjernevask av demografi. Så snakker kun om det som de ber oss å si. Men heldigvis er våken og så flere av oss bli. Samle splinter av meg selv, mat for månen, energien mine sprinkler på i fjøl. Seiler vannet over, utkikk etter lykte i havn mot et fyrtårn som viser vei mot lykken i et favn. Nei, jeg frykter ingen mann, og heller ikke ukjente. Nå stikker seg kroppen min som celler jeg ble utsendt. Geni å se det enkle i det komplekse. Positivitet, om vi tenker på det så vekste. Ikke gå igjennom livet som en stakkarslig fakte. Shoutout til alle, aldri rakk å si takk til. For jeg har mange nok bekjente, men jeg kjenner få. Det kommer ikke noe hjelper, vi er den som vi har ventet på. Om vi kan samle oss med samme visjon. Fikk så sagt det problemet og ikke behandle symptom. Brett opp armene, albeit det ikke blir noe bedre å sutre. Husk er noe gratis, er det vi som er produktet. Hvem blir først opp til høyere frekvens? Skal vi se hvem som tøyer seg lengst? Skjebne styrt mot en høyere frekvens. Vi kan ikke la det tøye for lenge. Hvem blir først opp til høyere frekvens? Skal vi se hvem som tøyer seg lengst? Skjebne styrt mot en høyere frekvens. Vi kan ikke la det tøye for lenge. Vandrer rundt og plukker opp biter av puslespillet. Blant distraheringer som ikke vil jeg skal huske det indre. Under oppsyn og registrert når vi sprer det. Hva vi er, ikke noe annet enn bevissthet som vibrerer. I en komponent som dør. Materie, simulert superkonstruksjon og et kontrollert miljø. Jeg driver da ikke og lurer folk. Jeg prater så det skjønne bor. Fanget under domen i et krater på en større jord. Verden er din idé, du tror den er. Så før det surner til, la oss gjøre det umulige. Hvordan kan vi tenke utom boksen når den er hermet? Etisk lukka blant bakgrunnsfolk. Programkode selvsentrerte dukker. Sett oss opp mot hverandre bare for at vi skal slåss. Du vet den berømte boksen brettet ut. Det blir et kors, vi er full av stress. Ja, sånn har det blitt, så vi må tenke fort. Med negativitet en parasitt, så vi må renske bort. Hvem blir først opp til høyere frekvens? Skal vi se hvem som tøyer seg lengst? Skjebne styrt mot en høyere frekvens. Vi kan ikke la det tøye for lenge. Hvem blir først opp til høyere frekvens? Skal vi se hvem som tøyer seg lengst? Skjebne styrt mot en høyere frekvens. Vi kan ikke la det tøye for lenge.
samler splinter av meg selv. Mat for månen, energien mine sprinkler på i fjøl. Seiler vannet over, utkikk etter lykte i havn. Mot et fyrtårn som viser vei mot lykken i et favn. Nei, jeg frykter ingen mann, og heller ikke ukjente. Nå stikker seg kroppen min som celler jeg ble utsendt til. Geni å se det enkle i det komplekse. Positivitet, om vi tenker på det så vekst det. Ikke gå igjennom livet som en stakkarslig fakte. Shoutout til alle, aldri rakk å si takk til. For jeg har mange nok bekjente, men jeg kjenner få. Det kommer ikke noe hjelper, vi er den som vi har ventet på. Om vi kan samle oss med samme visjon. Fikk så sagt det problemet, og ikke behandle symptom. Brett opp armene, all vei det ikke blir noe bedre å sutre. Husk er noe gratis, er det vi som er produktet. Hvem blir først opp til høyere frekvens? Skal vi se hvem som tøyer seg lengst? Skjebne styrt mot en høyere frekvens. Vi kan ikke la det drøye for lenge. Hvem blir først opp til høyere frekvens? Skal vi se hvem som tøyer seg lengst? Skjebne styrt mot en høyere frekvens. Vi kan ikke la det drøye for lenge. Vandre rundt og plukke opp biter av puslespillet. Blant distraheringer som ikke vil jeg skal huske det indre. Under oppsyn og registrert når vi sprer det hva vi er. Ikke noe annet enn bevissthet som vibrerer i en komponent som dør. Materie, simulert superkonstruksjon og et kontrollert miljø. Jeg driver da ikke og lurer folk, jeg prater så det skjønne bor. Fanget under domen i et krater på en større jord. Verden er din i det du tror den er. Så før det surner til, la oss gjøre det umulige. Hvordan kan vi tenke utom boksen når den er hermetisk lukka blant bakgrunnsfolk? Programkode selvsentrerte dukker, sett oss opp mot hverandre bare for at vi skal slåss. Du vet den berømte boksen bretter ut, det blir et kors. Vi er full av stress, ja sånn har det blitt. Så vi må tenke fort med negativitet. En parasitt, så vi må renske bort. Hvem blir først opp til høyere frekvens? Skal vi sjekke?